16. februar 1814 dro de, stormennene, akkurat som oss, mot Eidsvoll. For å enes om å kalle inn til riksforsamling. Den bestod av 112 edsvorne menn! Nordlendingene de kom seg aldri nedover, men bortsett fra det så kom Eidsvollmennene til fots, til lands og til lands! Kom de på hester? Hvem i svarte sa hester? Var det du som sa hester? Jeg så veldig glad i hester. Ja, men det klart de hadde hester. De hadde masse hester. De hadde så masse hester. De hadde øk og gamper, og de hadde helblods og halvblods. Og de hadde surker og kommisjerrer og fakler. Og sammen så dro de altså til det forjettede landet. Eidsvoll. Kommer sammen fra øst og vest. Følger elvene eller veiene høyt til hest. Så lenge har vårt land vært styrt fra København. Men våre hjerter hvisker landets navn. Vi har slåss for hver tomme jord vi har lagt for plog. Vi har kavet og vi har slitt for hver fangst vi tok. Tapte krigen siste ord er sagt. Og løftene som bandt oss til hans makt. De som seiret selger oss som kveg. Byr oss fram som slakt med fjorden fjell. Har vi dyrket vår skrinne jord. Våre forfedre fulgte drømmen og dro mot nord. Hva bringer ferden som vi nå har satt i gang? Drømmen bak vår egen frihetssang. Vil vi klare det? Vil vi samle en hær og slåss? Og de sterke som kommer for å erobre oss. Krigen har så mange sjøfolk møtt sin død. Mens barn og mødre hjemme mangler brød. De som seiret selger oss som kveg. Byr oss fram som slakt med fjorder, fjell og daler. Nå skal fri menn i disse høye saler. Selve stemmen skriver sang. Og Norge. Hei, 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 hei. Deres majesteter, deres kongelige høyheter, mine damer og herrer, gutter og jenter. Det var her på Eidsvoll opprøret startet i 1814. Det var politisk revolusjon. Modige menn i riksforsamlingen sverget å våge liv og blod for det elskede fedrelandet. Her inne skrev de grunnloven på rekordtid og erklærte Norge som selvstendig nasjon. Folket skulle bestemme.
Folket skulle selv velge en konge. Dette var starten på vårt demokrati. Som seiret selv.